Dette er selvfølger, men det er innledningen til det arbeidet som vi tenker å gjøre her. I en verden hvor det, som er transparent, hvor mennesker stoler mer på hverandre enn de stoler på merkevarene, for det er jo dit vi har kommet nå, så er det å faktisk være god mye viktigere og mye bedre enn å stadig fortelle folk hvor god man er. Ikke sant? Det handler ikke om å prøve å være kul og prøve å være kul, men det handler om å være den som er så kul og interessant og tilbyr så mye verdi at man blir invitert. Og vi tror at det handler om tre hovedområder som man må ta hensyn til når man går i gang og finner ut hvordan skal vi bygge verdi. Hvordan skal vi bygge verdi rundt merkevaren? Og det handler veldig mye om brukernes behov. Brukernes behov er kanskje det aller mest sentrale. Det handler om våre egne målsetninger. Hva er det vi ønsker å oppnå for merkevaren vår? Hva er det vi ønsker å kommunisere? Og det handler om de mulighetene som finnes i digitale kanaler. De teknologiske mulighetene, de mekanismene som oppstår når man ser på de forskjellige digitale kanalene. Og de tre skal vi fordype oss litt i. Vi starter med brukerbehovene. Dette er jo klassisk. Alle brukere som kommer på nett er opptatt av informasjon og tjenester. Informasjon er vi tradisjonelt sett veldig flinke til å tilby. Vi forteller dem hvor lenge vi har holdt på, og hvor flinke vi har vært, og hva historien, ikke sant? Alle disse tingene, og merkevaren vår er så og så bra, og alle disse tingene som vi er flinke til å fortelle. Tjenester er noe mindre vanlig på nett. Veldig mange som kommuniserer informasjon. Tjenester, de er da de som må tilby tjenester, type bestillingstjenester og avtaltjenester og sånne type ting. Men i utgangspunktet, tjenester er noe som folk er ute etter i veldig stor grad. Og vi kommer til å snakke mer om det vi kaller effektivitet etter hvert, og der kommer tjenester til å bli viktig. Tar vi neste. Jeg kommer fra spillbransjen, og i spillbransjen så har vi en kjempeutfordring, fordi spill er noe som ikke uten videre kan sies å bidra med veldig mye verdi inn i livet til folk, sånn uten videre. Og det som er greia da, det er vi må gjøre selve spillet, altså selve møtet med vårt tilbud, vårt produkt, vår tjeneste, til en positiv opplevelse. Det å spille skal være en positiv opplevelse. Det skal være noe som jeg har lyst til å gjøre så lenge som mulig, og så ofte som mulig, og egentlig bruke mer og mer tid der. Det er jo, ikke sant, spillmåten å nærme seg det på da. Og i spillbransjen så har man brukt en del tid på å prøve å finne ut, ok, hva er det som gjør at brukerne får en god opplevelse. Og der ender vi veldig ofte opp med det, at det handler om å få behovene sine tilfredsstilt, eller oppleve at man får tilfredsstilt behov. Og da er det spesielt tre behov som vi har plukket ut, som er viktige, og som er viktig å ta med seg i tankene når man skal tenke hvordan man skal bidra med verdi i tjenester og produkter og kommunikasjon for kunden i digitale kanaler. Og det handler om, det er de tre behovene som står her, det handler om competency, altså det behovet jeg har for å være flink, og for å bli flinkere, og for å gå fra utfordring til utfordring med akkurat passe intervallet mellom utfordringene. Det skal ikke være for vanskelig, det skal ikke være for lett, det skal ikke bli for kjedelig, det skal ikke bli alt for spennende, ikke sant? Det er balansen der, og samtidig det behovet jeg har for å få den ferdigheten og de egenskapene jeg har til å bli anerkjent av andre. Og det er et behov som vi i spillbransjen tok veldig alvorlig. Det er noe av det viktigste i spill, det er å bli flinkere, hele tiden utvikle seg, hele tiden nå nye mål. Og det er også noe som man kan putte inn i digitale løsninger. Vi skal se litt nærmere på hvordan. Andre behovet er autonomy, altså det handler om å ha kontroll over sin egen tilværelse, seg selv og sin egen verden og det som skjer rundt den, sin egen situasjon. For eksempel da, hvis jeg trykker på denne knappen, så skal det ikke skje noe uventet. Det jeg forventer skal skje, da føler jeg at jeg har kontroll. Hvis jeg trykker på knappen og noe helt annet skjer enn det jeg regnet med, så mister jeg kontrollen. Da føler jeg ikke at jeg har kontroll. Siste behovet, relatedness, altså behovet for å være, for å tilhørighet, for å høre til en gruppe, for å være knyttet til noe som er større enn meg selv. Og det kjenner vi jo. Altså, alle disse behovene er jo noe som vi kjenner. Det er jo grunnen til at vi har trukket fram steinaldermannen selvfølgelig til venstre. Dette er jo noe som vi kjenner fra det helt basale i menneskene her, noe vi alltid har hatt, og som vi sannsynligvis alltid kommer til å fortsette å ha. Og dette er tre behov som vi tror kan være viktige i den prosessen å finne ut hvordan skal vi bidra med verdi. Og så har vi kommet så langt nå at mennesker som er på nett begynner å kreve ting av oss.
De begynner å forvente at digitale løsninger, digital kommunikasjon, på en spesiell måte for at den skal oppleves verdifull, for at den skal oppleves som noe de ønsker å være med på, som en god opplevelse. Og der det fire elementer som vi skal gå kjapt igjennom. Transparens svært viktig. Tidligere så var det sånn at merkevaren kunne fremstå akkurat som de ønsket. De kunne fortelle hva de ville om seg selv, og kundene hadde ikke noe annet valg enn å tro på det. Nå kan man da, som dere ser til høyre, bokstavelig talt blir tatt med buksa nede. Merkevare blir avslørt. Hvis produktet ikke godt nok, så blir det avslørt. Transparens finnes, og brukerne forventer at vi skal være transparente i vår kommunikasjon. På samme måten, tidligere så var det sånn at selgeren kunne fortelle oss, ja, men dette det beste tilbudet. Vi har den beste varen, og du får ikke dette bedre noe annet sted. Det trengte ikke være sant. Og nå har vi sammenligningstjenester, vi kan spørre venner om hva de betalte, vi kan se på nettet i alle de forskjellige nettbutikkene hvem som har den laveste prisen. Det full transparens i forhold til pris, i forhold til kvalitet, i forhold til hva slags opplevelse andre brukere har av den tjenesten og det produktet vi vurderer å kjøpe. Dialog, det har vi snakket veldig mye om, og kommer sikkert til å bli snakket mer om. Tidligere så var det sånn at skulle du klage, eller du skulle spørre, eller du skulle forholde deg til en merkevare på et eller annet vis, så må du sende et brev. Var du heldig, så hadde de en kontakttelefon. Så kunne man ringe der og høre om det fantes noen som kunne ta telefonen akkurat da. Og nå forventer brukerne at merkevaren representert på nett, at de får kontakt, at de får svar på spørsmål, at de kanskje til og med at deres kommentarer og deres tilbakemeldinger blir hensyntatt når produktet videreutvikles. Vi ser også at ting som har vært lukket tidligere nå åpent. Det har med transparens å gjøre, men dialogen har veldig stor grad en skyld i det. Det at folk snakker sammen på nett gjør at det mye lettere for andre å orientere seg. For eksempel da i forhold til pris. Eksempelet her, det var ingen som visste hva det var som skjedde i Iran før twitterne begynte. Ikke sant? Det var jo der det kom. Det kom gjennom dialogen. Det kom ikke gjennom de offentlige kanalene fordi de fikk ikke lov. Men på internett så kom det. Og den mekanismen vil vi også oppleve i forhold til merkevarer. Selv om merkevaren sier at nei, men det trenger vi ikke fortelle noen, det holder vi kjeft om, så vil det komme ut fordi mennesker snakker sammen. Desirability, det vi kaller engasjement eller begeistring. Tidligere så var det sånn hvis du skulle kjøpe en ny bil, så måtte du gå da til bilforhandleren. Du gikk rundt på parkeringsplassen og så på de forskjellige bilene og nikket og smilte. Og ja. Var du heldig, så fikk du en katalog som du kunne bla i og se hvor mange liter motoren var og hvor fort den kunne kjøre. Nå har brukerne begynt å forvente at okay, går jeg på nettet, så kan jeg bygge min egen bil. Kan jeg velge hvilken farge den skal ha, hvilke felger den skal ha, hvilke trekk den skal ha på setene, hvor stor motor den skal ha, hvor mange gir den skal ha. Ikke sant? Vi bygger vår egen bil på nettet. Tidligere så var det sånn, skulle jeg bestille en pizza, så måtte jeg ta fram min gamle telefon og ringe og håpe at det ikke var alt for mange foran meg i kø. Jeg måtte fortelle hva jeg hadde lyst på pizzaen, og de sa, ja, da kommer den om en time. Nå forventer brukerne at selve opplevelsen å bestille, selve opplevelsen å handle på nett, skal faktisk være engasjerende i seg selv, i større og større grad. De som klarer å lage engasjerende løsninger, selger mer. Denne applikasjonen til høyre her, hvor man kan sette sammen sin egen pizza og bestille direkte fra iPhone, gjør at folk villige, ja, vi skal snakke litt mer om dette hvert, de er villige til å betale mer, de bruker mer tid, de får et mer positivt bilde av merkevaren, fordi de tilbyr denne tjenesten. Effektivitet. Tidligere så kjøpte vi plater, vi bar platen hjem, vi satte den i hylla, så tok vi den ned fra hylla, la den på platespilleren, satte på stiften, og plata gikk, måtte vi ta av stiften igjen, sette den på plass i hylla, hente, ikke sant? Vi kunne ikke spille plata når vi var hjemme hos en kompis, hvis ikke jeg hadde bært med oss hele platebaggen opp til en kompis. Nå det sånn, i det øyeblikket jeg hører en låt på radioen, så kan jeg holde telefonen ned til radioen, plukke opp hvilken låt det var, trykke på kjøp, og ha låta tilgjengelig på telefonen. Effektivitet. Og brukeren ferdig med å forvente det i veldig mange sammenhenger. Tidligere var det sånn, 4 uker før du skulle reise, så fikk du tilsendt en A4-konvolutt med dokumenter. Det var alle slags rutiner for utenlandsreise, og det var bagasjeslipper, og det var alt mulig. Med billetter selvfølgelig, som du da tok med deg på flyplassen, og delte i forskjellige biter, og delte inn i forskjellige lukene. Nå kan du bestille på mobiltelefon, du kan følge opp bestillingen og se hvor du kan velge plass på mobiltelefon. Du kan ta med deg mobiltelefonen og skanne mobiltelefonen i stedet for billetten. Effektivitet. Og brukerne ferdig med å forvente det. Og ved å gjøre disse tingene, ikke bare
svarer på forventningen, men vi altså brukerne opplever også at det mer verdifullt selve tjenesten og selve produktet. Vi har snakket om brukernes behov. Vi skal snakke litt om våre behov som markedsførere.